Vi har fått brev fra Anna i posten i dag. Jeg er så spent, men jeg kan ikke åpne før Guro er ferdig på jobb. Så det får ligge i veska mi en stund til. Men se så fint jeg pyntet av sånn. Vi har fått brev i posten i dag fra Anne. Nei, sorry. Anna har vi fått brev fra. Skal vi se om jeg... Jeg kan ikke lese heller nå. Ikke kan jeg åpne brev heller. Så ikke du river i brevet, da. Jep. Skal vi se. Dette ser ut som noen fancy greier. Med teip, og det er jo ordentlig gjennomført da, i hvert fall. Åh! Få se. Hun har da tegnet og skrevet om alt som vi liker. Til og med fått med... Ultimo! Og mamma Norway Twins er med! Og med nye lampemagasiner. Det her var jo skikkelig... Panda og pingvin og... Guro at Guro ikke liker mais er til og med med. Og så er det enda en ting. Tusen takk, Anna. Tusen takk. Det her var utrolig koselig. Jeg skal lese nå. Ja. Det er alltid koselig å få brev fra dere som ser på videoene dine. Men det her var det lagt mye tanke ned i, og farger, og... Tusen takk, Anna. Det var kjempekoselig. Det skal opp på kjøleskapet. Ja, hopp. What happened? Thea har bursdag i morgen, så vi gratulerer henne i dag. Gratulerer med dagen, Thea. Jeg vet ikke hva du heter til et navn, men jeg fikk melding av deg på Snapchat. Så selvfølgelig så skal vi gratulere deg med dagen. For yes. Det er jo bare koselig. Ja. Jeg får bursdag, sånn, og dette veska min er også. Dere hører egentlig det her mest fra Guro, men i dag så har jeg skikkelig vondt i brokket mitt. Jeg har hatt det sånn her en gang før, men det er vel blitt 3 år siden eller noe sånt nå. Var det da vi var i London den jula? Ja, jeg tror det. Ja. Men når jeg får vondt i brokket, det er litt sånn her, altså, men sånn som jeg forklarer det da, er at jeg har på følelsen at magen min skal eksplodere, fordi at det er trøtt og ordner så fælt at det gjør vondt å gå, for så fort magen beveger seg litt, så gjør det vondt. Og det passer jo fint når man er på jobb. Men jeg fikk til slutt beskjed av sjefen min om å bare gå og sette meg ned, for jeg var visst likbleik. Så hun så det på meg før jeg egentlig sa noe til henne i det hele tatt. Men da sa hun bare det at nå må du... Først så trodde hun jeg var litt Oh my god, hva heter det? Dehydrert. Takk. Og så trodde hun det var migrene, men hvis jeg får migrene, det ser hun på øya mine. Så hun måtte spørre hva som var gærent. Så jeg er ikke sånn... Nei, jeg synes det er ubehagelig. Det er rent skjært vondt. Men sånn... Jeg skal egentlig ikke klage for Guro. Har det mye oftere enn meg hvis jeg får vondt i brokket mitt en gang i hver 3. år, så skal jeg ikke klage. Selv om jeg har merket nå i det siste, så har jeg merket det at jeg får ikke vondt i brokket så ille, men at jeg merker brokket mer, det gjør jeg. Men der kommer mamma og bestvar der. Ja. Klokka er 10:10, og vi er på vei ut. Yes. Ja. Ja. Fortell dem hva du skal. Ja, vi skal opp på jobben. Fordi det har gått en kjølealarm. Så da må vi opp og sjekke. Og da må jeg være med til, for vi må tømme fryserne. Ja. Det gidder jeg ikke å gjøre alene. Lider sammen. Vi skal hilse til Tuva, som heter Tulla et eller annet på Snapchat. Jeg husker ikke akkurat brukernavnet ditt. Men du skal på fjelltur med skolen din i morgen, så vi bare ønsker deg lykke til. Lykke til! Kos deg masse! Fjelltur høres jo
interessant ut. Det har blitt annerledes klasseturer siden vi gikk på skolen, tydeligvis. Yep. Men kos deg i hvert fall. Jeg må vise dere dekselet jeg fikk i posten i dag. Hvis det bare hadde fokusert. Skal vi se. Jeg vil ikke fokusere, men det er Keep Calm and Be a Panda. Perfekt deksel til meg. Klokka er nå 01.22, så 01:50, og vi drar fra jobben til Guro. Så det her tok kortere tid, nei da, det tok lengre tid enn det vi hadde forventet. Men sånn skjer. Men nå skal vi hjem og legge oss i hvert fall, for vi er begge to drittrøtte, for å være ærlig. Nå skal vi søve. Så, unnskyld. Ja, den var, oi, nei, men jøssen om da. Ja. Ja, skal vi kjøre om kappen nå da? Men nå er det bekmørkt, men vi sier natta og takk for i dag her i bilen, sånn at vi kan bare gå og legge oss når vi kommer hjem, for å være helt ærlig. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Natta! Natta!